Og velkommen til åpent statusmøte for elbrukere. I dag, 1. desember. Mitt navn Kristine, og med meg i dag så har jeg Alf. Hei sånn. Og Truls. Hallo. Vi har vår vanlige agenda i dag. Det som alltid med driftsforstyrrelser og funksjonelle feil. Yes. Det man kan si her at de har det vært en del av. Skal jo prøve å oppsummere litt. Torsdag i forrige uke går vel ikke inn i Guinness Book of Records for den beste dagen i Elums historie. Det må vi vel være ærlig å innrømme. Allerede på morgenen der i 7:30 så begynte å slure litt i systemet. Vi så at meldinger begynte å hope seg opp, og at det tok tid å prosessere disse meldingene. Vi fikk jo også en forsinkelse i beregning av grunnlag balanseavregning versjon D pluss 2 til og med versjon D pluss 5. Ja, altså vi satt jo og gjorde vårt for å prøve å utbedre dette, og samtidig prøvde å holde markedet oppdatert i driftsmeldinger. Vi fikk jo til slutt prosessert gjennom det aller meste av det som da ble sendt inn fra 7:30 og utover i perioden vi pausa prosesseringen. I tillegg så fikk vi jo til slutt kjørt jobben for versjon D pluss 2 til med 4, og også versjon D pluss 5. D pluss 5 ble jo ferdigstilt i 2:30. Men vi så jo også der at en del 3.15-meldinger, som også har vært litt utfordringer tidligere, gjorde at det ble veldig mye sirup. Så der tok vi en beslutning på slett unna en del 3.15-meldinger som var sendt inn til Elum, i håp om at vi da skulle komme fullt opp igjen. Og det gjorde vi jo. Det tok jo tid, det er det uten tvil om, men til slutt så fikk vi i hvert fall gjennomført det vi burde ha gjort fra morgenen av. Som sagt, balanseavregningsgrunnlaget jobbene ble ferdigstilt 2:30. Og i tillegg så sendte vi også ut på fredagen en oversikt til alle aktører som da fikk slettet sine spørringer på måleverdier med BRSNO 3.15. Torsdagen var på ingen måte ferdig, selv om klokka var 2:30. Det meldte vi jo i forrige onsdagsmøte også, at vi skulle ha en planlagt nedetid fra klokka 17 til 19.30. Det var både i forhold til oppgradering av sertifikatet vårt, i tillegg til en hotfix for å utbedre noe feil. Det gikk på skinner, men i etterkant av den planlagte nedetida så begynte det å hope seg opp på nytt, fordi vi da ikke prosessert meldinger som kom inn til oss etter at vi åpnet opp for innsending fra klokka 19.30. Og det var jo da først på fredag klokka 02.30 vi igjen startet prosessering av innkommende der fra 19.30. Der også er det jo, hva skal jeg si, vi må jo legge oss langflat for at vi ikke da kommuniserte ut dette til markedet mens det pågikk. Denne driftsmeldingen ble jo sendt ut eller lagt ut før på fredag i like før klokka 9. Og der har vi jo en del aksjoner internt på å sørge for at så ikke skjer igjen, men at vi da legge ut informasjon mens utfordringene pågår. Det skal jo sies her at i forlengelsen av disse utfordringene så har vi jo der både på torsdag og på fredagen da rekjørt det som på det tidspunktet var D pluss 1-jobben. Det gjorde vi jo torsdag først da, for bruksdøgnet onsdag i etterkant av ferdigstillelsen av D pluss 5. Og tilsvarende på fredag så valgte vi jo også å rekjøre versjon D pluss 1 for bruksdøgnet torsdag.
Der så vi jo også at det var noen markedsaktører som også hadde utfordringer på sin side, så vi så jo en veldig lavere kompletthet på innkomne måleverdier på fredagen, altså på bruksdagen av torsdag. Trodde jo der til å begynne med at det kunne være i relasjon til endringer eller oppgraderinger av vårt sertifikat. Ja, noe issues var det, men vi så også at det var andre der ute som hadde sine issues på sin side. Men nå husker ikke jeg nøyaktig når den depresjonjobben på fredag for da torsdag ble kjørt, men vi gjorde noe det før vi tok helg, og da fikk vi jo forsikret oss om at vi hadde fått inn det aller meste av måleverdier som da gjaldt for bruksdøgnet torsdag. Ja. Da tror jeg det var kort fortalt om torsdag og fredag. Kan du bare skyte inn, vi hadde jo en utvidet nedetid her på søndagen nå, men det gikk i henhold til plan. Der meldte vi jo at balanseringsgrunnlagene jobbene ikke kom til å bli kjørt før på kveldstid, fordi vi tok det miljøet fra klokka 7 om morgenen. Men der var vi oppe igjen i typ 19-draget på kvelden, og begynte da å kjøre de jobbene, så vi fikk ferdigstilt dem i god tid før midnatt. Ja, og for å toppe det hele, så falt også duk.elev.no ned torsdag 25. som altså var forrige uke, og har vært nede siden det. Det var sånn på ettermiddagen. Vi jobber med den saken, og vi har flere alternativer for å få den opp og stå igjen. Vi vet at den brukes mye, det er jo der all markedsdokumentasjonen ligger. Jeg har dessverre ikke noe tid for når den kommer opp, men det har høy prioritering, og jeg håper ikke det tar så veldig lang tid før vi kan få den opp og stå igjen. Bra. Før vi går videre til en funksjonell feil som vi har notert oss, så tar vi et spørsmål fra salen. Espen spør i forhold til om de feilene da blir å påvirke statistikken som vi distribuerer, og svaret på det er jo både ja og nei. Det er litt øye som skjer. Altså, for å ta det, altså, vi har jo hevevis av statistikker vi legger ut. Selvfølgelig blir torsdag og fredagen å slå i forhold til målt oppetid. Her blir det veldig mye registrert fullstendig nedetid gjennom torsdag og delvis inne i fredagen. Når det gjelder datakvalitetsrapporten på måleverdier, så vil den jo ja, det der er litt sånn, statistikken vi da distribuerer for måleverdier i november tar utgangspunkt i de sist kjørte versjonene vi har gjort i elløben. Så når vi da rekjører det pluss enjobben både torsdag og fredag, for henholdsvis onsdag og torsdag, så er det den siste kjøringen som da er gjort på torsdag og fredag formiddag som ligger til grunn for statistikken som distribueres. Håper jeg det var svar på spørsmålet ditt, Espen. Ja, vi hopper videre til kjent funksjonell feil. Igjen til vår alles kjære BRSNO315, spørring på måleverdier. Der har vi avdekt at det er en feil i forhold til at vi ikke i alle tilfeller returnerer komplette sett av måleverdier på den perioden det spørres om måleverdier for. Og det vi har sett så langt er at dette i all hovedsak dreier seg om bruksdøgn i november 2021. Det står jo mer informasjon om da denne feilen og omfanget her på din siden vår på elløb.no under elløbs produksjonsmiljø. Yes. Status, grunnlag, balanseregning. Nesten litt rart å si det, men vi er veldig glad for den statusen vi har her nå, fordi dette så brutalt mye verre ut for et døgn tilbake. Ja, igjen, det er jo sikkert en del av våre utfordringer som må gjøre det vanskeligere å få komplettert og få den kvaliteten på det som skal sendes inn. Vi vet igjen at det er også et par tunge innsendere av måleverdier som også har hatt utfordringer på sin side, som nå vi ser har blitt utbedret
tilnærmet fullt ut. Men allikevel så det jo da fortsatt en del nettavregningsområder som ikke godkjent på versjon 3+5, og vi jobber jo da med 23. og fremover. 23. er jo på D+8, der har vi en slenger, og så det et par for den 24. I tillegg da til en håndfull både for 25. og 26. Ser jo meget bedre ut fra 27. og fremover. Der har vi bare en på D+4-kjøringen. Vi har også kun en på D+3-kjøringen. Så det noen hva skal jeg si, utfordringer vi kjent med som har da spesifikt gjeldt for da bruksdøgn 25. og 26. Men som sagt, statusen nå meget bedre enn hva den var senest i går ettermiddag. Da var vi jo nesten på 30-talls nettavregningsområder som ikke var godkjent. Men igjen, vi fortsatt ikke i mål. Vi nærmer oss avslutning av november måned i vannsvernskelaget på versjon D+5. D+5-en for 30. november, den snurrer av gårde på søndag, og vi håper jo at det aller meste da av god nok kvalitet, sånn at det aller meste blir låst for november på søndagen. Vi kommer tilbake til mer info om dette i neste uke på tilstanden. Yes, her en liten endring fra forrige uke, da jeg skrev at GBU-faktureringen skulle gjennomføres 5. desember, det er på søndag. Det kommer ikke til å skje. Vi venter til mandag, 6. desember, og vil jo da fakturere gebyrer for november med forfall 21. Avviksoppgjøret er fortsatt planlagt kjørt 15. desember. Vi gjør jo som vanlig uttrekk da i neste uke for potensielt store avvik, og vi oppfordrer som vanlig både nettere og kraftleverandører til å gjøre tilsvarende sjekker i sine systemer for å sørge for en best mulig kvalitet når vi da kjører neste avviksoppgjør. Yes. Testmiljøet vårt skulle jo etter planen vært oppe og i tip-top shape senest arbeidsstart klokka 8 på mandag som var. Men som en del har påpekt både i chatten her og i andre kanaler, så jo ikke det tilfellet foreløpig. Og grunnen at vi har ganske store problemer med minnet i en veldig sentral del av miljøet, som gjør at meldingsmottaket ikke kan skrues på. Og miljøet oppleves jo derfor da som dødt her nå. Og det jobbes på spreng for å få løst dette her. Siste nytt nå rett før møtet her var at de prøver å tweake til, jeg skal ikke late som jeg kan dette, men et eller annet å gjøre et nytt forsøk på å få det opp igjen nå i løpet av de neste halvannen to timene. Så får vi krysse fingrene for det og krype til kors og beklage enn så lenge. Da vi over på aktuelle saker. Kanskje ikke verdens beste timing, men fredag sendte vi ut Ellevs halvårlige tilfredshetsundersøkelse. Den gikk til alle nettselskap, kraftleverandører og tredjeparti som har brukeravtale med oss i Ellev. Den da sendt ut til en kontaktperson per selskap, og den besvares da på vegne av selskapet. Disse resultatene bruker vi aktivt hos oss til å prioritere hvordan vi skal videreutvikle og forbedre Ellev. Så vi håper veldig at dere tar dere tid til å svare på denne. Svarfrist 10. desember. Og hvis dere ikke har fått undersøkelsen, så ta kontakt med oss på post.ellev.no, så skal vi lete den opp og sende den til riktig mottaker hos dere. Så neste sak, det går på registrering av kontaktpersoner i ideellportalen, og der har vi to ønsker. Vi ønsker også at dere registrerer kontaktpersoner for manuelle korreksjoner og for personvern. Jeg vet at flere av dere allerede har gjort det,
Så dette går til de av dere som ikke har det registrert. Det sånn at vi gjør en del manuelle korreksjoner om dagen, og det skyldes at det mye strukturdataendringer i markedet. Og i de tilfellene så har vi behov for å komme i kontakt med og få bekreftelse fra dere før vi gjennomfører manuelle korreksjoner i løp. Så vi ønsker oss at dere registrerer kontakt for manuelle korreksjoner, og her kan dere gjerne legge en felles e-postadresse dersom dere benytter det, sånn at den kontakten ikke personavhengig, og at vi treffer på den rette faggruppen da, hos dere. Så hvis dere lurer på hvordan dere registrerer det, klikk på denne linken, så har vi en sånn step-by-step brukerveiledning på hvordan det legges inn. Så ønsker vi også at dere legger inn tilfelle, altså kontaktpersoner for personvern. Vi vet at det ikke alltid de samme personene som jobber med drift i Elløv, som jobber med personvern i selskapet. Og hvis det skjer sikkerhetshendelser, og det kan jo skje veldig sånn plutselig, så er det viktig at vi kommer i kontakt med riktige mennesker. Og der har vi en egen kontaktperson som heter personvern i EDL-portalen. Så vi ønsker at dere legger inn også det da, for deres selskap. Det ønskelig for dere, og det veldig ønskelig for oss. En liten sånn juleønske, kanskje da, for oss i EDL-portalen der. Så har vi også fått en tilbakemelding som gjelder e-postadresse for sluttkunder, og det sånn at flere netteiere sender i disse dager ut informasjon om nye nettleietariffer til kundene, og har gitt oss tilbakemelding om at det en del feil e-postadresser som registrert. Så vi vil derfor bare minne om viktigheten av å registrere sluttkunders e-postadresse riktig. Og det sånne helt enkle ting som at man sjekker at det .com og, eller .no riktig, eller at det riktig staving av navn, eller riktig staving av det som kommer etter alfakrøllen, og så videre. Så ja, det vet dere. Dere har jo hyppig kontakt med kundene. Men igjen da, det også kontaktinformasjon som nettselskapet bruker. Og så vil vi også tenke da, at det også en god idé å ha dialog med kunden om vedlikehold av kundeinformasjon. Det det jo veldig mange av dere helt sikkert som har elektronisk. Men det jo også sånn at kontaktinformasjonen kan endre seg, og at det å ha den kundedialogen over tid da, kan også være med på å fange opp der har blitt feilstavet i apostelser. Så igjen, dette tror jeg dere alle veldig godt kjent med og vet, så bare en liten sånn oppfordring da, til å fortsette å ta tak i det her. Når det gjelder strukturdataendringer, så gikk vi gjennom disse endringene forrige uke. Jeg har latt det ligge igjen. Det to porteføljeovertagelser, en med endringsdato i dag, og en med endringsdato delvis i dag, og delvis 6. desember. Yes. Litt om planlagt nedetid i produksjonsmiljøet. Der det en ny runde igjen, allerede førstkommende søndag. 5. desember, da kjører vi inn R7.2.0, som vi kaller det. Det en service-release som blant annet inneholder litt funksjonalitet for å skru på asymmetrisk 1. januar. Så da det nedetid i tidsrommet 12-18, og vi legger ut en driftsmelding på dette enten senere i dag eller tidlig i morgen. Og i Exatest 2, gitt at vi har et miljø å ta ned, så blir det en timestid nedetid på fredag førstkommende i forbindelse med sikkerhetspatching. Vi kjører neste møte til samme tid om en uke. Og da vi over på spørsmål og svar. Ja, vi kan begynne på toppen. Du svarte på den første fra Espen, og så har jeg fått et spørsmål fra Audun. Når forventer dere at det kommer opp? Det har vi vel svart på. Det har vi dessverre ikke noe dato, men det jobbes med. Hvorfor tar det så lang tid? Ja, det jo et godt spørsmål. Jeg tror hvis jeg har skjønt det riktig, så det en del. Det tar tid fordi man må prøve å fikse noe i den ene enden, og så tar det ganske lang tid før man ser om det fungerte.
Og så må man tilbake igjen og prøve på nytt. Det er det som har skjedd et par ganger nå, da. Og derfor det har tatt såpass lang tid. Ja, det har vært vanskelig å løse, da. Men vi har satt folk på den saken og jobbet med det, så vi har prioritert det høyt, og så skjønner jeg at det er frustrerende at det tar lang tid. Ja, videre på det, om vi kan si noe om vi forventer at X er opp og nikker igjen. Ja. Ja, nei, vi legger oss helt flate. Vi vet at dere sitter og venter. Så svaret er, vi jobber med det og håper vi får det opp så fort som mulig. Ja, så litt videre. Vi mottar fortsatt mye feil post- og fakturaadresse for fritidsbolig. Og ber om at strømleverandørene kvalitetssikrer dette. Dette gjelder også kontaktopplysninger som e-postadresse og mobil. Ja, så egentlig en oppfordring her til generelt sikre god datakvalitet på alt av informasjon om sluttbruker. Så et spørsmål, skulle det være en rolle som heter manuelle korreksjoner? Det er ikke en egen rolle som heter manuelle korreksjoner. Det står i den brukerveiledningen at dere kan legge inn selv at man kan kontakte den brukeren da, om manuelle korreksjoner. Det står i den brukerveiledningen hvordan dere legger inn det. Ja, det er masse bra spørsmål i dag. Er det flere spørsmål? Her, jeg kan vise deg, Anita. Det står her i den brukerveiledningen. Klikker du på den linken jeg har lagt inn, og så står det her. Den legger seg inn, bla bla, bla. Quick. Og her kan man skrive inn et passende navn. Så kan man selv da definere hva man ønsker at den brukeren da kan kontaktes om. Og så lagrer man. Så vi håper at det skal være lett når dere klikker dere inn, og hvis det er helt uforståelig, så send oss en tilbakemelding så skal vi få oppdatert den teksten. Skrevet det klare. Det. Anita, er du med oss, eller? Kan gjerne prate litt hvis du har mulighet. Hei, si gjerne litt mer om e-poster som ikke er på kvalitet. Har du lyst til å si litt der, eller? Det er en oppfordring. Det blir jo gjerne til kraftleverandøren, da, som jo har kundeansvaret. Å ta en sjekk på e-postene. Det er veldig mye skrivefeil. Nå sendte jeg dere jo noen eksempler på dette, så jeg vet ikke om dere kanskje kan type publisere noen tips til hva en kan søke etter, rett og slett. Altså, det her er det jo Gmail, det her er det jo ikke Gnail og Gmail og... Altså, det var jo utallige rare versjoner av de vanlige Gmail, Hotmail, Online. Pluss, jeg ser at det er faktisk ganske mange sånne domener som er egentlig eldgamle, som antageligvis... Ved kjappe Google-søk så virker det som at de er opphørt. Men det er mange kunder som har det enda. Og det er nok veldig mange utgåtte kontoer. Vi har jo fulgt med kunden frem og tilbake i mange år. Så når vi sendte ut mail til våre kunder nå, så fikk jeg faktisk over 3000 tilbake av type Underlivable. Litt forskjellige årsaker med at domenen ikke eksisterer, og kontoen ikke eksisterer, og ja, det er jo ikke alt som har en tydelig årsak. Men det hjelper så lite at vi rydder egentlig som netteier, for dette blir jo overskrevet hvis ikke det blir rettet fra enden, rekt i enden fra kraftleverandør. Takk. Vi kan se om vi skulle gjort noe der, lagt ut noe litt mer på domenesiden. Så kan man ha noe å ta utgangspunkt i for å vaske. Ja, for da har jeg noe å begynne å leide på. Ja, ja. Jeg vil la oss fortsette dialogen om det, og så kan vi komme tilbake her. Og så en liten ting til. Ja. Og det er mobilnummerfeltet. Der fant jeg jo fryktelig mye som hadde husnummer. Og så er det veldig mye typisk ligner på faktura e-poster som veldig ofte går rett inn i et fakturasystem som ligger som kundens e-post. Og vi har jo en plikt til å informere våre kunder om prisendringer og en ny nettnærmodell.
Så det er litt viktig at vi får det frem. Enig. Takk. Yes, andre kommentarer eller spørsmål eller innspill I dag? Nei? Da ønsker vi dere en god uke, og så høres vi igjen om en uke. Ha det bra!